President, mitt mantra gjennom 6 år som ordfører var at kommunene skal bety mest for de som trenger det mest, og barnevernsbarna er en slik gruppe. Frem til vi i forrige periode fikk vedtatt en ny barnevernslov, var det mange kommunestyrer, ordfører og kommunedirektører som visste lite om sitt eget barnevern. Mens nå er det et lovkrav at kommunestyret en gang i året skal behandle en statusrapport for sitt barnevern, og det er bra, president. Mange små kommuner har svake kompetansemiljøer og klarer ikke å levere sine lovpålagte tjenester på en god nok måte. Generalistkommuneutvalgets rapport er et saklig grunnlag for å diskutere dette. President, la meg trekke frem et eksempel fra virkeligheten. I september 2021 etablerte den lille kommunen Samnanger sitt eget barnevern. Lederen skulle i tillegg ansvaret for NAV og PPT. I januar i år hadde alle de tre ansatte sluttet. Da tok kommunalsjef for helse og omsorg over som konstituert barnevernsleder. Resten av staben var 3 innleide konsulenter i en 110% stilling. Dette viser noe av sårbarheten i å etablere egen barnevernstjeneste når det henger på noen få personer, sa statsforvalter Liv Signe Navarsete i media. President, i innstillingen er SV bekymret på barnevernets vegne. Det er en bekymring jeg deler. Men i motsetning til SV og regjeringspartiene så vil Høyre bruke pengene på tjenestetilbudet og ikke på ideologiske kampsaker. Og i RNB så skriver regjeringen det svart på hvitt. Den utfasingen av kommersielle aktører i barnevernet som de rødgrønne ønsker gir en merkostnad på om lag 700 millioner kroner årlig, og det uten at ett eneste ekstra barn får hjelp. Fra 1. juli år er det lovfestet at barnevernstjenesten ikke kan velge å godkjenne fosterhjem som har inngått avtale med en privat tjenesteyter. Mange av fosterhjemmene i privat regi sier at det er uaktuelt å gå over til å være fosterhjem i offentlig eller kommunal regi, fordi de mener at vilkårene og oppfølgingen der er for dårlig. Fagforeningen FO er svært bekymret for den situasjonen barnevernstjenesten her står i. President, disse eksemplene viser oss at de rødgrønnes politikk på barnevernsfeltet går utover barn og ungdommen, og ikke minst at kommunene vil slite enda mer med å levere gode tjenester og vil få økte kostnader knyttet til dette. Da holder det ikke at regjeringen i RNB for så vidt slår fast at kommunesektoren over flere år med Solberg-regjeringen har fått større handlingsrom, men disse ideologiske endringene de nå gjennomfører krever at de samme partiene også følger opp med finansiering. For kommunene har ikke ryggrad til å bære dette selv.